Erik er jeg. Hei, jeg heter Kristoffer. Hei, jeg er Kristoffer. Og jeg heter Jon. Og vi er Tech Vikings. Ja, Tech Vikings er et nyoppstartet community. Vi er hovedsakelig på YouTube og Twitch. Vi er også nede på sosiale medier og frontforst der. Min oppgave i Tech Vikings er hovedsakelig redigering av filmer og se gjennom filmer fra andre som de legger ut. Og rett og slett styre YouTube-kanalen. Og du da, Chris? Jo, jeg sitter og spiller de sære spillene, da spesielt alfa- og beta-spill. Jeg liker å teste ut spillene generelt da. Det er det jeg kommer til å legge ut mye videre om. Min del blir da Twitch. Pass på at folk kan følge oss live når vi spiller diverse spill. Både mest populære spillene og kanskje ikke fullt så populære bestandig. Jeg er da gruppas geek. Know it all, den som de kommer til hvis de lurer på noe teknisk. Det er også det som jeg har lyst til å lage videoer om. Om hva man burde velge, hvorfor burde man ha den og den skjermen, det og det skjermkortet, eller hva noe enn. Og liker også å holde meg oppdatert på teknologi, sånn at jeg kan snakke om det da, hovedsakelig på norsk på YouTube-kanalen vår. Hallo gutta! Nå har dere glemt en liten ting her. Jeg er ikke i fem minutter, og dere glemmer cookie. Dere begynner uten meg, det synes ikke jeg er noen. Nå prøver jeg å ta det her. Jeg er Stian, også known as Cookie. Jeg er webdev. Og jeg content creator i Tech Vikings. Jeg styrer også sosiale medier da. Og så det jo sånn at jeg vil være med de fleste filmene vi legger ut. Vi jo en gjeng som har drivet med spill i snart 20 år. Alle har spilt siden tidlig 2000-tall, kanskje også tidligere. Gjør det mye på fritida, vi synes det gøy. Og ønsker å gjøre mer ut av det enn å bare sitte og spille der for oss. Der har vi da også startet YouTube-kanal. Her driver vi også, som jeg sa, med, jeg styrer med videoredigeringen. Det jo min passion siden videregående da jeg gikk media. Så har jeg lekt meg mye i Premiere og After Effects og den biten der, for å si det sånn. Så det jeg som står også da for effektene som blir med. Effektmester. Det er a work in progress, men sitter mye på guider på nettet. Vi jo også en gruppe som stiller mye sammen fra før. Og selv om ikke vi nødvendigvis en person som kanskje alltid den som blir fronta, sånn som at vi har en som på Twitch, da, som den som blir sett mest der, så har vi en god kjemi som vi tror kan underholde da, mer enn bare når vi sitter i en gruppe på Discord. Ja. Det derfor også med YouTube, at vi vil nå ut til flere enn bare oss selv. Vi synes jo det her utrolig gøy, men vi håper jo da at resten også som ser på det her synes også gøy. For vi kan jo sitte dag ut og dag inn og le oss kakk. Og le oss kakk, Men veldig gøy at folk kan følge oss også live da, og være med i samtaler. Ja, de kan. Og med oss, rett og slett. Ja. Det også noe av grunnen til at vi velger også vise oss frem på såpass mange plattformer som vi gjør nå, altså både være da på YouTube som hovedgreia vår, men at vi også har Twitch, og ikke minst at vi bruker sosiale medier, er at da får vi feedback, og det blir vi bedre av. Om det bare er enkle ting som vi kan redigere annerledes, eller om det er også er ønsker da, som våre seere i fremtiden har lyst til å se mer av, så kan vi ta tak i det, og så kan vi gi seerene våre det de har lyst til å se på, til enhver tid. Flestepartner vår sitter jo og spiller ganske ofte det samme spillet, veldig ofte. Men etter at vi startet med det her, så har vi faktisk utforsket en del andre spill som eventuelt har vært ute i mange, mange år, eller er sånn som Kristoffer her driver med og tester nye spill, da, så blir vi med på det, enn at bare han sitter og spiller det. Så det jo rett og slett for å utfylle et større perspektiv på spill, enn å bare sitte og spille PlayerUnknown, eller World of Warcraft, eller Minecraft for den saks skyld. Vi har jo alle kjernespill som vi på en måte er mest glad i å spille. PlayerUnknown er jo en ting som har vært kjempestort nå, i hvert fall det siste halvåret, tenker jeg. Hvor vi har alle var med før det ble slippt i desember, men
litt sånn fram og tilbake med alle bugs og sånt nå, men det er på en måte det spillet vi har hatt det mest moro i, samlet som gjeng, men vi spiller jo også andre spill. Vi spiller mye Rocket League, noen spiller WoW, Diablo spiller vi, har vi spilt mye, har ikke vært så kjempeoppdateringer når vi gjør det. Ja. Minecraft har jeg i hvert fall vært en del på, jeg vet ikke om dere har spilt så mye der, men ja. Så er det jo Battlefield-serien har vi jo spilt hele gjengen. Startet nå med Dying Light, rett og slett, for at det var multiplayer-spill med fire personer. Og litt fordi det er kanskje litt skummelt å spille. Og da blir det litt automatisk humor ut av det. For jeg er i hvert fall ikke den som sitter og er tøff i trynet når jeg møter en av de midt på natta. Hvordan er det jeg kan? Skjønner med han der, da. Hva da? Ulrik sparket han parken, så det er sumpen inne. Se nå. Nei, la han komme opp igjen, la han komme opp igjen. Nei, la meg prøve med dropkicken. Nei. Kødd med vårs nå. Nå skal vi kødde her. Hva tror du nå? Nei, men la det komme på. La det komme en gang. Nå må vi hive prøve en gang. Hvor ble de andre da? Jeg har lært meg triks i militæret, skal jeg vise dere. Jeg har ikke mer feil. Lite kamp, altså. Minikamp. Ikke nede der, så vi frontflipper jo. Det er ikke bare meg som er ute og kjører der. For en timing? Nei! Var det siste skuddet så? Ja! Nei! Det det sykeste! Det det rå... Hva slags lyder er det? Hva slags sound is that? Sound effect? Sound effect when I run. Oh yeah. With a huge crocodile in it. Hello? They're most of the show. Jeg kommer. Jeg har 8 pain, 8 energy. Look at the crash. Never. Oops. Han klarte 2 ganger på 1 sekund. Ja, det var faktisk jævlig lett. Du skylder på bilkjør til det venstre, da. Temme! Var det bare jeg som ikke var vant til å sitte og kjøre? Ja. Da har du kjøret igjen. Du har blitt glad, glad i kjøret, da. Nå er du 3! Nei, riktig! Nei! Hvor var de? Opp på toppen her, opp på toppen her. Hvem er det som hoppet av? Jeg. Good luck. Hopp her, da. Han er dev! Han er daff! Han ligger der! Jeg trenger painkiller og deg i hvert fall. Sånn. Ja, så tok vi ikke hul. Jeg skjøtte 3 ganger i rasser, du. Jeg har skjøtt de 2 ganger i huet, da. Jeg trenger hjelm. Ja, de har ikke noe hjelm, de der, for å si det sånn. Jeg trenger vest og de andre. Ja, skjøtt. Det er bare en igjen. Det er bare en igjen. Gud, jeg følte ikke med. Han er der nede. La meg ta han. Han må pike opp, da. Han kan ikke sitte ned bak hillen der. La meg ta hans familie. Der ser han. Nice! Å, du hadde noe kill, du også? Ja. 7 kills!